God morgen, her værmeldingen. Vi har først noen observasjoner i dag klokken 4. Ferder vest liten kuling 11 meter per sekund, lett skyet og noe sjø. Skiftende skydekke, til dels pent vær, men enkelte regnbyger i vestlige områder fra i ettermiddag. Østlandet med Oslo, sørvestlig bris, delvis skyet oppholdsvær og til dels pent vær. Lokal tåke om natten og morgenen. Det tidlig onsdag morgen. Fungerende fyrmester Jan Erik Hansen tar den siste kaffeskvetten før han gjør seg klar til å dra ut på sin 14-dagstørn på Færder fyr. For i likhet med de aller fleste bor ikke Hansen på fyret. Han har hjemmet sitt rett utenfor Tønsberg. Og etter å ha vært hjemme i 14 dager skal han sitte på med kona inn til Tønsberg. For så å ta bussen til Hvasser. Det slutt på de tiende da fyrbetjeningen bodde på fyrstasjonene. Det bare noen få fastlandsstasjoner som har familiebosetning nå. Så godt som alle stasjonene gjort om til tørnstasjoner, hvis de da ikke fullautomatiserte og fraflytta. Å være på tørnstasjon vil si at betjeningen bor på land og pendler til og fra. På Færder tørnordningen 14 dager i land og 14 dager på fyret, og vaktskiftet skjer på onsdager. På Hvasser venter skøyta som skal føre Hansen ut til Færder. Den 1 mil lange turen tar om lag 3 kvarter i maksvær. I kuling som i dag tar det noe lengre tid. Og det har hendt, i riktig dårlig vær, at det ikke har kommet seg ut i det hele tatt. Færder fyr ligger ytterst i Oslofjorden, på den midterste av de tre småøyene Tristeinene, eller Lilleferde som de vanligvis kalles. Vel fremme skal bagasjen bæres i land. Litt småprat med avtroppende betjent før ønske om god tur hjem. Og så rusle opp til huset som skal være Hansens hjem de neste 14 dagene. Der den andre fyrbetjenten, Bjørn Strand,
halvferdig med sin tørn, venter på han. Bebyggelsen på Færder består av to beboelseshus, opprinnelige familiebosteder, videre naust, uthus, maskinrom og det 43 meter høye rødmarte støpejernstårnet som det sentrale midtpunktet, reist i 1855 og tent 1. juli 1857. Færder fyr har ikke alltid stått på Lille Færder. Det opprinnelige fyret, et kullfyr, ble reist på Store Færder i 1696. Det restaurerte kullfyret på Lindesnes, for øvrig det eldste i landet, kan gi et bilde av hvordan fyret så ut. I Norge kom fyrbygginga sent i gang. Danmark tente det første fyret sitt i 1560, mens Lindesnes ble tent første gang i 1655. Det var i drift knapt ett år og kom ikke i gang igjen før 1725. Samme år ble fyret på Markøy, 4 kilometer vest av Lindesnes, etablert, faktisk for å unngå forveksling med fyret på Skagen, Jyllands nordspiss. De var ikke helt støe i navigeringen av de gamle skipperne. Det første fyret på Kvitsøy fra 1700 ble drevet i privat regi, og eieren ble senere adlet under navnet von Fyren. Staten overtok i 1815, først med et 18 meter høyt kullfyr. Senere ble det forhøyet og et moderne linseapparat installert. I 1969 ble det fullautomatisert og avfolket. Samme skjebne har også det berømte og berykta Gripfyret litt. Kanskje ikke så rart, med tanke på hvor værhardt og øde det ligger. Da disse bildene ble tatt i 1960, var fyret fremdeles bemannet, men i 1977 var det ugjenkallelig slutt, og i dag er det automatisert og avfolket. Også Skomvær fyr, aller ytterst i Lofoten, er i dag fraflyttet. Men takket være det rike fuglelivet omkring, nyttes Skomvær som base for ornitologer. Og endelig Andenes fyr på nordspissen av Andøya, også det automatisert og fraflyttet. Arbeidsdagen på Færder begynner med inspeksjon i maskinhuset. Det rommer så å si hjertet i fyrstasjonen. De tre dieselaggregatene som leverer strøm, ikke bare til fyrlyset, men også alt lyset og varmen det lille samfunnet trenger. Det er bare det ene aggregatet som går, det andre står i reserve, og starter automatisk opp om det første skulle streike. Skulle også det andre stoppe, trer et tredje i funksjon. Færder fyr fikk installert radiofyr første gang i 1923, som et av de første i verden. Dette navigasjonshjelpemiddelet, så viktig for skipsfarten, sender signaler kontinuerlig på 312,6 kHz og har en rekkevidde på 70 nautiske mil. Kjenningssignalet er FR. Færder er også utstyrt med radar, men det er først og fremst av hensyn til beredskapen. Den kanskje viktigste jobben fyrvokterne på Færder har, er å gjennomføre meteorologiske observasjoner hver tredje time, døgnet rundt. Denne gangen er det Hansens tur. Først skal han lese av temperaturen, både maksimums- og minimumstemperatur. Dernest må han bort til regnmåleren for å kontrollere nedbøren.
Ingen nedbør siste døgn. Så en titt på himmelen for å bedømme skylaget. Erfaringen avgjør om man skal melde klart, lettskya eller kanskje overskya vær. Til slutt går han inn i mettbua for å notere observasjonene. Her inne loggføres resultatene ved hjelp av tallkoder. Her blir også vindstyrken avlest, likeså barometerstanden. Kort tid etter, telefon fra Meteorologisk institutt. På grunn av tallet fra ferder og andre observasjonssteder kan meteorologene danne seg et bilde av været nå og fremover. 40101 56010 81201 555 05231. Ja, ha det igjen. Ellers går tida med til vedlikeholdsarbeid. I dag er det et brudd i lynavlederen som må repareres. Er den over ennå? Ved siden av MET-observasjonene er vedlikehold det viktigste arbeidet en fyrvokter har i dag. Det er gått over 100 år siden det siste kullfyret ble slukket. Så slitet med å bære kull og nøre opp fyrblusset er for lengst slutt. Det gjelder også strevet med å pusse sotete oljelamper og linser. Det er ikke engang nødvendig å tenne fyret i dag. En fotocelle sørger både for tenning og slokking. Likevel må fyret stadig inspiseres. Og det krever sin mann å gå opp de 174 trinna. Men det gir god trim. Tårnet er 10 etasjer høyt fra inngangsdøra til galleriet under selve fyrløkta. Og hver etasje er, eller har vært, brukt til ulike formål. I annen etasje står trykktankene til tåkeluren, men den brukes ikke lenger. I tredje etasje var det en gang skolestue for de fastboende barna, som hadde egen guvernante. Andre etasjer er brukt til lager og lignende. Nesten helt på toppen står senderen til radiotelefonen, og en av jobbene er å etterfylle batteriene. Så de siste trinna opp til selve fyret. Slik ser linsehuset ut nedenfra. Det roterer hele tida, også når lyset er slukket, for å forhindre brann. I solskinn kan linsene være rene brennglasset. Motor og timeteller kontrolleres. Lysstyrken i ferderfyret er 3 570 000 candela. Med en rekkevidde på 19 nautiske mil er det et av de kraftigste fyrlysa langs kysten vår. Fyret er utstyrt med automatisk lampeskifter. Lyspæren som er i bruk står i linsebrennpunktet, den andre står ubrukt i reserve.
Ved ferder nyttes 1000 watts halogenlamper. En fyrvokter må også stelle huset. Her er ingen husmor eller tjenestejente til å gjøre jobben. Skal huset være rent, må Hansen pent gjøre det selv. Imens er det Strands tur til å ta de meteorologiske observasjonene. Først titter han på været, så sjekkes termometerne. Så måles nedbøren, for nå har det virkelig falt noen dråper. De har fritid på ferder også, og et naturlig fritidssyssel er selvfølgelig å fiske, om været tillater. Men det finnes ingen naturlig havn, så båten må låres fra land hver gang de skal utgå. I dag er det Strands tur til å prøve fiskelykka. Begge kan ikke forlate fyret samtidig av hensyn til vakttjenesten. Og mens Strand prøver fiskelykka, tar Hansen sjøtemperaturen. Det skal gjøres en gang om dagen. Ingen fare med fiskelykka. Det er nok av biteville makrell rundt ferder, og det tar ikke lang tid å fylle fiskekassa. Da tar det lengre tid å renske fisken. Men med to mann går det greit unna. Matlaging er en del av husarbeidet. Hansen er en mester i å steike nytrukken makrell. De er ikke bortskjemt med fersk mat på fyret. Proviantering skjer bare ved hvert tørnskifte. Selv om det er dypfryser på stasjonen, vil ikke kostholdet bli det samme uten tilgang på fersk fisk. Etter middagen og utover kvelden blir det gjerne å ty til kaffen, fjernsynet eller ikke helt ferske aviser eller blader. Det er ikke så mye å ta seg til om kveldene på en fyrstasjon. Dessuten må jo den ene holde seg oppe utover natta av hensyn til værobservasjonen. Det er et ensomt yrke å være fyrvokter, og det krever stor psykisk styrke av dem som gjør jobben. Derfor er mange, som Hansen, rekruttert fra sjømannsyrket. Et yrke der folk er kjent med ensomme arbeidsplasser. Riktig nok har tekniske nyvinninger gjort livet enklere på fyrstasjonene. Men det er et tankekors at den samme rivende utviklingen også fører til at fyrbetjeningen blir overflødig. Fyrvokteryrket er på hell ettersom nye navigasjonsteknikker blir tatt i bruk. Og flere fyrstasjoner blir fullautomatisert og avfolka. Om noen få år vil nok kanskje også ferder fyrstasjon være forlatt. Men fortsatt vil fyret være et ruvende seilmerke for folk som ferdes på havet.